Jeg tenker på henne så veldig ofte. Jeg skriver det samme på kortet hver gang. Og så sendte jeg brevet hele veien til Amerika. Jeg bor på den ene siden av jordet, og hun bor på den andre siden av jordet. There's a big ocean between us. Alexandra keeps sending me cards and letters. I always get happy when I hear from her. Tumye, jeg elsker deg. I love you from Alexandra.